skal jeg først få høre hvor små sønner ifra Husvik. Og den første heter Løklande Handa. Den har jeg lært med Heila og Grønfru, som jeg fikk besøk om mange ganger og gjør oppdrag av. Og første gangen jeg kom der, så åpnet han døra og sa han, ja, men er det du? Så blir det mye stygt i kvelden, ja. Jeg har sangen, den en dialog, og jeg har ikke skjønt alt av teksten enda, men det er en dialog jeg tror om jeg er begeie og eier. Løklande hanga på sølvkroke mine, sullam og lullam og banet og ding-dang ja på. Har ikke du sett noe geitene på kyna mine, langt opp i marka på feite? Ja, men så gikk deg, hør ikke noen lima, lima, gråkål og fima, tråkla på sima. Og etter kjenner ikke kalven viltene med rumpesterten og spelen sin. Ingeborg Sandvik, hun var 103 år, og ei av våre store kjelder. Og de som danset, det var jeg sikkert at hun var også en tradisjonsbærer der. Hun har spilt i mange filmer til arkivet. Denne sangen vi skal få høre etter henne, den handler om å markedsføre seg som en bra gifteevne. Og kjenner du nå ikke meg, ei slik jordetaus som er, eg eiger jord på Grønkål, ei store følmer føde vi, og 50 sauer skjer i tri, og 16 beist med kalv og sa. Vi har en forfatter som er veldig mye nytta i folkesangen, i alle fall i vårt område, men faktisk over hele landet. Det var Nils Olsen Sveg fra Stranda på Sunnmøre, født i 1758, og brukte nå han var 31. Og mye kan sies om han og hva som skjedde, men jeg skal ta en tekst som han har skrevet, et kveldssukk, eller et kveldssukk. I denne Yeah.